Gjensidige har nå sikret liv, helse og verdier gjennom 200 år, og vi skal sammen ta fatt på de 200 neste. Det vi alle sammen selvfølgelig lurer på, det er hvordan teknologi, klima og en rekke andre faktorer vil påvirke samfunnet fremover. I den forbindelse så har vi invitert en fremtidsforsker, Eirik Knuth, til å dele sine betraktninger på hvilke temaer og spørsmål som vil påvirke samfunnet fremover. Eiriks betraktninger vil bli delt i form av små filmsnutter gjennom hele jubileumsåret. Jeg håper dere liker dette.